Gi noen oppgaver kan det være at du blir bedt om å trekke et linjestykke mellom to punkter. I dette tilfellet skal vi trekke et linjestykke mellom punkt A og punkt B, og et linjestykke er da en linje som starter i det ene punktet og slutter i det andre punktet. Verktøyet for dette finner du i den tredje menyen her oppe, linjestykke mellom to punkt. Klikker du på den, kan du gå videre til å trykke på det ene punktet, i dette tilfellet A. Da kan du se at en linje følger etter musas bevegelse, og hvis du da går videre til punkt B og klikker, vil denne feste seg. Vi kan nå se at vi har fått et linjestykke AB, som heter da F. Linjestykket AB med navnet F har en lengde på 8,6, og dette er da slik vi lager et linjestykke mellom to punkt i GeoGebra 6.